Når vi jobber med skadedyr, så er det greit å ha ting i orden i forhold til wipes, ting å kunne vaske hendene sine med og så videre. Dette er designet i forhold til å ta 99,9% av alt som finnes av bakterier. Enten å kunne vaske hendene sine, eller på områder hvor rotte eller mus har gått, eller på utstyret som man bruker. Så dette er anbefalt å ha i verktøykassa.